jobber en del med rett og slett å bare sette symboler og sånn, at han synes det greit å spille med nå at man klarer seg med 2 år heller. Man slipper å ha liksom 14 maker på... Ja, det også litt sånn at jeg tenker at det stort å være litt så basic, og så bare bygge på, for det sånn... Kanskje en dårlig bossrommer som problem, og litt sånn man midt på baksida, da har noen unger symboler, altså. Det bare kommer seg an på hva. Ja, vi skal jo bare midt på den på en måte da. Det veldig, veldig gøy å jobbe på den måten. Jævlig krevende sånn å få til. Men det veldig så givende når du får det til på en måte å funke. Men det kanskje det mest krevende jeg kan tenke meg å ta opp den type musikk liksom, i lag. Ja. Vi får se. Preampene og sånt var veldig fine, og det var ganske rund og varm lyd på en måte. Men så hadde du liksom de mulighetene, altså der var 48 busser og 8 aukser og kompressor og gate og alt faen liksom. 2 masterer. Og flying faders greier. Så tanken med den var liksom at du kunne gjøre både opptak og mikser da. Men så vanligvis så jeg bruker ikke det. Jeg har lyst til å ha 1176 på skarp, eller? Ja. Ja. Bare ta litt. Jeg litt sånn redd for akkurat skarp trommer, men vi kan gjøre det. Det jo en testfase. Testfase, ja. Det var poeng. Ok. Det er like viktig å finne hva som ikke funker. Kanskje du, Fredrik, lyst til å lage Pro-Tools-spor mens jeg patcher her da. Må linjere med det. Da er det 8 mono, 2 stereo. Nei, 8 mono, 4 stereo og 2 mono. 8 mono, 4 stereo og 2 mono. Hva er det for setup-trekk? Har du fått testet batch-command der? Hvis du kan fortsette med Pro-Tools, så trenger ikke du det. Nei, det er klart, men hvis du har Folk jobber med det. Hva tenker jeg? Er det møter eller er det ingen Har du plass her? 88. Denne mixeren har en veldig fin 16K da. Kan høre med og uten den. Trenger det til den musikken her. Det var kanskje litt sånn jeg fryktet om med KM56, og det har nikkelkapsler, så det er veldig fin å toppe og styrstell, men det er en liten membran-mikk, liksom, og det er generelt litt sånn, føles litt mindre ut i størrelse, da. Så den er helt psycho bra på akustisk instrument og sånn, men følte kanskje det ble litt tynt nå på overhead, da. Så i går når jeg var her og vi sjekket litt antall pedal og sånn, så hadde vi den bare her nede, og så har han en eller annen sånn boks, jeg vet egentlig ikke hva han er, men han har den, så vi bruker den. Og så går den inn i en sånn grombass og basspedal av vreng. Vi bare sjekket litt stilt nivå på den, og testet hvordan det låt inn i bassmannen da, og så fant vi noe som funker, og da flyttet vi den opp på loftet da. Og så bruker vi 2 sånne bokser, noe som heter Radial SGI, som er slags sånn her. Det er basically en DI-boks som du går ut ifra pedalbrettet her nede, og så sender den som linjesignal. Og så er det tvillingbokser på loftet da, som teker ned igjen til gitarsignal. Og så mikker den opp, og Simon mikker opp med 421 på loftet. Det er bare å gå opp og se hvordan det ser ut. Og så har vi, det kan dere sjekke der, vi har sånn, noe som heter Universal Audio 610, som er en slags preamp med D-boks. Den er ganske sånn fyldig og tjukk i lyden, og så jeg liker den på bassgitar.
Men den har en preamp, så det som jeg gjør med den, da sender jeg bare en LA2, altså rett i Pro Tools. Og så den bassen der oppe, den tar jeg inn i en preamp på mixeren, og så LA2 på den, altså i bokser. Så det er ikke noe hokus-pokus, egentlig det er ganske streit opplegg. Er du veldig kresen på valget av klikk? Henning? Jeg driter i det, men nå sitter trommisen nede. Ja, sånn asfalt. Så er det Dette er introduksjon til Wix. Ja. Ja, egentlig så burde jeg hatt det. Jeg vet det er mange som har sånn der loop som er på Elastic Audio-opplegg, så har jeg template og sånn, men jeg får låt det også til å... Men kanskje vi kjører klikk igjen lokalt på det? Skal jeg spille? Den er veldig fint til sånn... Du kan få en sånn fin vreng med, sånn at... Ja, at jeg har lyst til å se alle måter sånn her... Du måtte prøve 1 år med vanlig, men det var nok. Lars, the cook. Skal vi starte her? Det er så ikke... Nei, jo. Flytt jeg kjøsten her. Det er gæla. Ja, det er bra. Altså, nå er det veldig mye bass på. Kan du skru opp bassen på, ja, men altså på ampen, jeg tenker. Hvis du tenker på EQ-en min, så er det veldig mye bass om alle toner. Det er kjedelig nå enn før. Nå er det mer til å være dansbare... Telefones, eller? Men seriøst.
Care for so long. Det var jo jævlig bra. Ja, ok. Ja. Off the way, care for so long. Off the care for so long. Off the way, care for so long. Cool, man. Masse der da, jeg er sikker på det. Hvordan det var? Ja, ok. Ja, så tenker jeg har liksom du skal litt sånn metal-lydaktig, så det er litt mer aggressivt sånn jeg selv. For det er jo alt for mye, for jeg bruker liksom fulltek på alt for mye da. Så jeg tror liksom, ja, det er så bred bånd og så mye. Men der også, jeg bruker, for eksempel hvis jeg skal bruke den 3360, så jeg var på det kurset med han Brauer i 2010, så jeg har alltid vært fan til han, så jeg har egentlig, på de tingene, så bruker han liksom samme settinger alltid, og den har jeg egentlig brukt selv. Så jeg vet ikke akkurat, ja, for cirka nå da, hvordan jeg har det, så jeg tenker egentlig, jeg tenkte jeg skulle liksom bare få alt det til at det funker nå først, og så ideen, og så til dere kanskje får tid til å skru litt på det selv også. Men jeg tenkte å si det, for eksempel den 3360, så er tanken at den komprimerer ca. 3-4 decibel maks, og så kanskje manlyen på 1 decibel. Og så starter vi med denne curve-benderen, det kan kanskje ha 1 eller 2 decibel 10 eller 12K, så kanskje 1 decibel på rundt 100. For det så han gjør, så hvis han starter mix, så er det liksom kalibrert, så han rører ikke det på en måte da. Han mixer liksom inn i det. Og det er ofte sånn jeg jobber da, men hvis du kommer liksom da helt på slutten av mixen, og vil ha litt mer topp likevel, så kan du på en måte gjøre det da, men litt samme med den kompleksen. Nå står den liksom på en innstilling, og den er brukt i et par år. Så den vet det låter liksom bra. Der er mer snakk om hvor hardt du sender faderen inn på den liksom, og sånt. Og culture-vulturen også, i og med den er på en auks på en måte, så tenker jeg at det kan bare ha liksom basstrom og skarp på bassgitaren på den. Og da er det på, nå vet jeg den står veldig fint. Og i og med, hvis du hadde hatt den liksom på en insert på bassen, da er det mer naturlig å skru på den, men når den ligger på en auks, så det er mange ting som skal på, så det starter liksom bare med å finne ut hvordan jeg vil at den skal låte, og så enten så, når du sender nok til den, enten funker det, eller funker ikke. Ja. Det er vel... Kjent du for det, egentlig? Jeg har brukt Ja, det er bare, ja. Det er bare at enten funker det, eller så går det videre. ja, sånn ja. Men det er litt lettere fordel med å gjøre det på den måten, med at det går fortere hvis du skal recorde ting også. Hvis du beholder liksom hardwaren sammen. Selvfølgelig det er noe en av grunnen at jeg har noe jeg må bare ha det sånn, for det er
ja. Det var 5 revisjoner av en mix, liksom. Og, ja. Så det kom litt det også, at det er bare først og fremst venne til å jobbe på den måten, at jeg tenker litt mer som at den kompleksen har liksom den lyden, og hvis det ikke funker, så driter du i det. Og litt heller at du jobber med hvordan du sender inn på ting og får tilbake på en måte. Og så det som jeg tenkte var denne her miksen og en grupper da, så tenkte jeg at vi kan ha et cleant trommesett på 1 og 2. Og så kan vi ha Compex på 3 og 4. Så har vi den TG1 på 5 og 6, liksom. Den er på en måte punchy, men den er såpass sånn her squishy. At den er liksom ikke, den er mer sånn som fyller ut. Jeg tenker, det skal få høre selv og skru på selv. Men den Complexen har liksom snerten og takket, liksom. Mens den TG1 har liksom mer sånn bloom-greier, og så kommer litt etterpå. Så jeg tror det er en fin måte å gjøre på at jeg har et cleant trommesett, og så kan jo folk tenke litt om ja, når det er en forskjellig tilnærming, men enten så kan vi ha liksom at clean-settet ditt er liksom på 0 decibel, så ligger TG1 og Compex liksom 10 decibel lavere og bare fylle ut litt grann, eller så kanskje vi finner ut at nei, Complexen den er den som er sjefen, og så legger du liksom litt tilbake til det clean, eller det kan vi se hva som funker om. Jeg tror det kan bli fint for å kjenne litt på det selv etter hvert. 2 gitarspor, 2 stereo gitarspor, så er det nå en haug med ting, så da blir det litt, og så da har vi 3 stereo gitarspor hvis vi får plass til det. Det er ett som er den kjeden med Helios, som er en liten, altså det er litt topp på den. Det er en veldig fin topp, og så komprimerer bare bitte litt, eller 3 år. Så da har vi på en måte en lyd der. En kjede, så vi kan se enten så funker den gitaren gjennom der eller ikke, og så kan vi ha en 2254 kompressor på en annen, som er litt mer sånn der rundere i lyden. Så kanskje kan ha et stereospor som er bare cleant da. Og da har vi nesten brukt opp alle kompressorene våre, så får vi se hva vi gjør med bassgitar og vokal. Nå var den vokalen ganske komprimert fra før da. Så ja, altså den Department of Commerce må vi teste, og jeg tenker, den er litt så skitten nå, så jeg tenker det kan være kul som en sånn parallell vokalting, eller kanskje som en sånn parallell boss-greier da. Så ja, det blir noen EQ-er i bordet, og silk i bordet, texture. Så jeg tror vi skal få det gøy da. Men det er litt styr å lage til, så. Og alt til å spille.